Denne videoen er kun en veiledning for arbeidsskrittene og erstatter ikke monterings- og bruksanvisningen. Vennligst les monterings- og bruksanvisningen nøye før arbeidet starter. Ta spesielt hensyn til sikkerhetsinstruksjonene. Å bytte ut kulekoblinger, støtdempere eller trekkstenger hører til grunnleggende reparasjoner og vedlikeholdsarbeid. Når støtdemperen og kulekoblingen skal bli skiftet ut, skyver man først belgen bakover, så løsner man skruene og fjerner deretter koblingen. Skru løs de bakre skruene på huset for demperen, og trekk ut den gamle støtdemperen ut av trekkstenga. Før deretter inn den nye støtdemperen, med trykkelementet foran inn i trekkstanga, helt til den bakre øyet på støtdemperen passer sammen med det avlange hullet på trekkstangen og borehullet på huset. Skru sammen og stram godt til. Under monteringen av kulekoblingen er det lurt å benytte en skrutrekker eller en dor for å få det bakre borehullet i trekkstangen til å passe sammen med hylsen på støtdemperen. Bruk en bolt for å holde riktig posisjon. Sett på kulekoblingen og slå inn den bakre bolten ovenfra mot den andre bolten. Sett deretter i de fremste skruene, skru fast og stram de nye sikringsmutterne. Koblingen er nå ferdig montert. Dra til slutt belgen over forbindelsen. For å sikre trygg og riktig bruk, bør man kun bruke original BPW-reservedeler.